Tilbake på debutstaden i Bergen. Det var her på Ole Bull scene at det hele startet for humortrioen Raske Menn med The Fast Show i 2003. Verdenshistorien på 5 minutter. Ble et signaturnummer som gjorde deg kjende over hele landet. I de neste årtusener skal mennesket gjennom en rekke tider. Steinalder, bronsealder, jernalder, flenner opp i vår egen gullalder. Var nu. Og i 2005 vant de Komiprisen for årets nykommer. Raske Menn! Nå er det 10 år siden debuten, og det er tid for ettertanke. Det er jo helt sykt at det ble jobben vår, liksom. 10 år med dette tullet og fjaset her. Så det er litt kult. På festivalen Humorfest i Bergen denne veka feirer de jubileet med et mimreshow av glansnummer fra karrieren så langt. Velkommen, du som vi ser så gjerne. Og de har trekt en konklusjon for 10 år som Raske Menn. Vi ser det når vi ser på en del av de klippene og det vi har tatt med nå, at vi har jo hatt en forholdsvis banal og god stil. Det har vi hatt. Overraskende barnslig, vil jeg si. Ja. Jeg hadde ikke trodd at vi var så barnslig, men når vi ser oppsummering nå, så har vi vært barnslig. Nå skal vi spille eventyr om rød, det var ulven. Det føltes jo helt riktig der og da å være så barnslig. Ja. Så det har vi tenkt å ta noen veldig drastiske grep på. Prøve å bli voksne nå, når vi har fylt. Anders nærmer seg 40, du nærmer deg 30, og jeg nærmer meg 20. Nei. Til neste show i 2015 har de tenkt å fornye seg. Det kan enda bli et teaterstykke. Musikal kanskje. Musikal kan det bli. Ja. Men selvfølgelig med... En bok. Vi skal jo forsøke å være morsom. Det blir et forsøk på å være morsom også denne gangen. Takk til deg, du grønne glitterende tre. God dag. God dag. God dag.